Spis grillet laks I sommer, server det med søtpoteter og grønnkålpesto. Jeg begynner med søtpoteten. Den skal ned I en centimeters tjukke skiver. Neste laksen. Et tips. Sterk laksen på ett minutt på hver side. Ta den av, la den ligge og hvile I fem minutter. Da blir den helt perfekt. Aspargesen går også på før vi fortsetter med grønnkålpesto. Og vær litt raus. Dette liksom sånn sommersunt. Og avslutt med litt av gresskarkjerner. Flere av mine grilltips finner du på kiwi.no.